skinner en sol. Enn i troppen bedre dag i morgen. Det samme gjelder Røde Kors. Hver dag hjelper organisasjonen sårbare barn verden over. Tusenvis av barn og unge kjemper for å overleve i land herjet av krig, konflikt og fattigdom. Se Artistgallaen på TV 2 lørdag 14. desember klokken 21.40 og lær mer om hvordan Røde Kors hjelper de mest sårbare barna. Sammen hjelper vi barn i krise.